Er vi på? Stenger vinduet. Gjør det, du. Strømme særla da, kanskje? Hadde du ikke det? Ja, litt. Bare så ikke detter ut denne kjøring. Det hadde vært for gærlig. Men skal starte på 50. Skal vi starte på 50? Han skal starte på 49. Han starte på 49. Gjerne, da vi klar for SS2 på hundsprinten 2018, og nå har vi aktivert Turbo Boost, eller noe sånt nå. Vi vet ikke om det fungerer hvis vi prøver. Første etappe var 407. Ja. Med litt knot og litt... Bomgiring også. Ja, vi så dyktige med den giringen. Vi? Ja, jeg så dyktig med den giringen. Ingen som merker forskjell. Der, oi, svarte, det har blitt sekk. Det har blitt en grøft der borte, altså. Og så må vi ned i ev. Vi får jo klare å stå noe annet. Ja, men det er fordelen vår at vi er fremmesjekk, så vi starter foran grøfta. Jo. Tror jeg. Fenty! På en god dag! Nei, det har vi ikke tid til. Vi skal i mål. Ja. Nei. Han gjør ikke mer enn 160. Det vet vi ikke. Nei, det vet jeg. Ja. Det er toppfarten på den. Men nå må vi gjøre oss klar. Ja. Takk. Nei, men hva faen kan du styre vinduet? Ja, jeg har ikke fått to knapper, vet du. 10. Må telle den, da. 5, 4, 3, 2, 1. Kjøra! 100, 6 høyre. 6 venstre, 120. Det marsjtrekant allerede, ja. 6 venstre, 50. 4 venstre, 50. Det mer påfrinn, altså. 2 høyre til 1 venstre, åpner. 30. 2 venstre, 60. 2 høyre, nyper 1. 30. Her det sporet, ja. Fyre det, eller? Jeg merker det nesten ikke. 3 venstre, 30. 4 høyre, 30. 2 venstre til 4 høyre. Og der var det bløtt i stad. Ja, det er nok. 60. Oi, det var litt. 3 venstre over krøn, halvlang, 30. Her det. 4 høyre pluss, 4 venstre, 2 høyre halvlang over krøn, gjentar 2 høyre, 4 venstre, 30, krøn 6 venstre, nyper til 4, 60, 3 høyre, krøn 50, Høyre pluss. Nei, venstre, det kanskje.
To venstre 50. Tre venstre. Tre høyre. Varning. En venstre. Trangt mellom stein. To venstre. En høyre. To venstre. Halvlang. To høyre. To høyre. Halvlang. Og en venstre over mål. Gjentar. En venstre over mål. Fy faen, så gøy det er å kjøre bil her! Hva satan!